Ja, vi har jo fått grådig mange spørsmål etter Holberg. Her rett før jul så presenterte vi da Holberg hans julestue. Men selvfølgelig det som er aller kjekkest å få lov å vise og fortelle litt om, det må jo være Holbergs Bergens historie. Ja, alle kjenner jo til Holberg. Holberg var jo den studenten som flyttet fra Bergen i 1704 og slo seg ned i København og ble jo en svært berømt mann. Han er jo egentlig mye mer berømt i Danmark enn han i Norge. I Danmark så freder de steder han har sovet, i Bergen så rev i huset han ble født i. Så samme år eller året etter hvor de hadde feiret 300-årsjubileum hennes. Men greit, nok om det. Jeg er ikke her for å kjefte, jeg er mer her for å fortelle litt om Holbergs byhistorie. Ja, Holbergs forfatterskap er det jo mange som kjenner. De fleste kjenner jo Holberg mest som komedieforfatter. Men saken er at det aller største produksjonen hans, det var jo faktisk historiebøker. Den berømmelige norske handelsstad Bergens beskrivelse, som Holberg utga i 1737, er på mange måter en interessant og tidvis veldig levende beskrivelse av byens historie fra middelalderen og frem til Holberg sin egen tid. Sånn ser denne lille boken ut. Og han sier selv at boken er skrevet som et sammendrag av disse to verkene. Så ser han har kuttet litt i materien. Ganske naturlig og ganske nødvendig. Vel, Holberg innleder med å fortelle om byens grunnleggelse og utvikling og byens eldste historie. Og selvfølgelig hva kjente begivenheter som er skjedd her. Et viktig moment for han er jo hvordan det branene som har vært med å forme byens utseende. Etter å beskreve byens eldste historie, plasserer han byen geografisk og skriver om byens geografisk og om byens omland. Og så samtidig gir han jo, som alle oss bergensere er opptatt av, da, et innspill til den evige bergenske debatten om hva som er byens syv fjell. Hos Holberg så blir det Rundemann, Fløyen, Ulrik eller Ulrikken, Solheimsfjellet, Damsfjellet, Lydderhorn og Askelandsbjerg. Så langt Holberg sitt syn på de syv fjell. Holberg skildrer været av byens bebyggelse fra Nordnes innover mot Vågen, via Strandgaten og de tilstøtende sidegatene. Dette utgjør mer enn halve byen. Også Nykirken og Domkirken og Korskirkens sogn med de viktigste sidegatene blir omtalt. Bryggen beskrives til slutt som et eget område fra Bryggens porter, som lå omtrent der det Hanseatiske museum står i dag, til Dreggen. Mye tyder på at det er byen før den store bybrannen i 1702 Holberg beskriver. For han snakker om at Strandgaten har masse murhus. Men det er jo ikke tilfelle etter den store bybrannen i 1702. Da er det jo den store trehusbyen som vokser frem. Og andre ting som skulle tyde på at han ikke helt klarer å forholde seg til byen i 1737, det er jo for eksempel det han omtaler rådhuset. Han reiser jo fra byen selv i 1704, to år etter bybrannen, og da var ikke rådhuset reist opp igjen. Og det virker jo som når han forteller her at rådhuset fremdeles ikke er gjenreist. Nok om det. Han forteller da om hele 30 tidligere og nåværende kirker i Bergen. Mens av, hva skal du si, de ikke-religiøse bygningene, så er det kun slott eller Bergenhus og Sverresborg og ja, det rådhuset som ikke er bygget opp igjen som nevnes. Uansett om det er Bergen før eller etter bybrannen i 1702, så er det i hvert fall én ting som er sikkert. Og det er at en helt annen by som Holberg beskriver enn den som vi møter i dag. Holberg beskriver en by sentrert tett rundt Vågen. Og store deler av det vi i dag forbinder med bykjernen, som Marken, Nygård og Fjellsiden, er mer eller mindre bebygde områder med bondeland eller knauser. I beskrivelsen av byens travle virksomhet, byens innbyggere og folkelivet, og de levende minnene fra Holbergs egne barndomsminner, som
han virkelig blomstret som forfatter. Det er de partene som ikke er hentet fra Edvardsen, men som han spinner rundt det han kan huske selv. Det er også disse passasjene som blir nevnt igjen og igjen, og så er med å prege hvordan bergenserne ser på seg selv. Det er en stolt Holberg som sammenligner Bergen og Bergens skipsfart med den travle havnen i Rotterdam, som da er en av datidens aller største skipsfartsbyer. Holberg skriver om Bergen. Bukten er under tiden så full av skip og båter, så at man med møye kan komme der igjennom. Og erindrer jeg meg at jeg ikke har sett et sånn vrimmel av fartøy ut i noen havn uten Rotterdam. Det karakteristiske folkelivet med fløttmenn eller Bergens gondolierer på vågen er også et trekk ved bybildet som Holberg løfter frem. Og det samme er landtransporten som er spesiell i Bergen. Man bruker ikke vogner, man bruker slededrager og bærere. Og igjen, som Edvardsen, også han er opptatt av været. Været og byens vannkilder og byens sanitære forhold blir behandlet til Holberg. Og han avslutter da med å fortelle hvor ideelt Bergen ligger plassert i forhold til det det utilgjengelige og gunstige omland. Altså strilelandet da. Det var enorm forskjell på de som bodde i byen og de som bodde på landet. I boken gir Holberg på mange måter det som siden er blitt oppfattet som den klassiske beskrivelsen av Bergen og bergenserne. Bergen beskrives som en internasjonal by, men mye påvirket av hollenderne. Byens innbyggere omtales som en delt befolkning med et borgerskap kledd etter gammel hollandsk skikk og en embedsmannsstand som er kledd i moderne og tidsriktige klær. Når det gjelder den bergenske moralen, så er han jo litt delt, for å si det sånn. Han forteller at de bergenske frøkner er så anstendige at de knapt hilser på menn på gaten. Men Bergen i sjøfartsbysene har jo et ganske så frynsete rykte. Hvordan skal han forklare det? Jo, det forklarer han selvfølgelig med de mange besøkende sjøfolkene som ikke vet å oppføre seg i byen, mens bergenserne selv og deres arbeidsomhet fremstår som en motvekt til denne løsaktigheten. Ja, ifølge Holberg selv så var hans barndoms bergensere så arbeidsomme og travle at de ikke engang hadde tid til å hilse på hverandre. Derfor ble de da oppfattet av de som kom på besøk til byen som uhøflige. Til Holbergs store ergrelse, han var jo en pietist og en moralist, så er han jo da ganske så irritert på at disse gamle omgangsformene ser ut til å være i ferd med å løse seg opp. Han har hørt rykter om dette. Og det er selvfølgelig den dårlige påvirkningen utenfra som har gjort dette. Han skriver så greit. Jeg skal få lov å lese et langt sitat. Det var et ønske at denne fortreffelige sedvane, altså måten bergenserne oppførte seg på, hadde alltid vært holdt ved like. Men det er på en tid av 20 år gjort temmelige skår der ute, altså folk er begynt å skje ut. Så at Bergen nå om stunder ligner ikke seg selv mer ut i seder eller skikker. Og derfor må skje ei heller ute i velstand. Altså han mener jo at det måten man da lever i Bergen i dag, så gjør at ikke Bergen er så rikt som det en gang var. Og kan denne uheld tilskrives uheld visse fremmede personer, der har vi innført vellyst og fremmede moter, og ruineret seg selv med hele familien ved dårlig handel, og det som mest er forvent innbyggernes gamle og priselige levemåter. Ja, det sier vel egentlig det meste. I dette kapittelet, eller i denne biten av boken, er det også her han på en måte setter det stempelet på bergenserne som alltid kom til å leve videre etterpå. Bergenserne er opptatt av handel, og de er opptatt av fiskepriser. Bergenserne finnes ikke interessert i noen ting som handler om litteratur eller kunst eller de edle kunster. Holbergs bok er også delt i to deler på samme måte som Edvardsen, selv om han kanskje er litt tynnere. I del 2 av Holbergs bergensbeskrivelse så forteller han om Hansa-tiden og om
hvordan hanseatene dominerte den bergenske handelen fra 1300-tallet til opp til 1600-tallet, og hvordan det ble sånn, og hvordan de forsvant. Han forteller at Bryggen under hanseatene var en egen bydel, og han regner også hanseatene som en egen sosial klasse i Bergen på den tiden. Først forteller han hvordan hanseatene kom til makten. Han forteller at de tyske Vitalie-brødrene plyndret byen flere ganger, og byen var utarmet. Og etter den store bybrannen i 1476, Holberg skriver 1463, men det er feil, så er byen fattig, og dermed så overtar tyskerne i realiteten kontroll over byen. Han forteller dermed etterpå om Bryggens utseende, om de tyske kjøpmennene sin praktiske og sosiale organisering av sin del av byen. Og her forteller han også om disse hanseatiske spill som mange har hørt om. Dette var initieringsritualer for unge gutter som kom til byen og skulle bli tatt opp i hanseatenes forbund og bli en del av hanseatenes virksomhet. Han forteller selvfølgelig også om varehandel og hva slags varer det var vanlig for de å handle med. Også siden så går han over til å fortelle om nedgangstiden til hanseatene. Hvordan den danske lensherre som vi har snakket om før også, Kristoffer Valkendorf, kommer til byen og klarer å begrense tyskerne sin makt på 1550-tallet. Og liksom, hanseatenes nedgang og minkende innflytelse i byen. Beretningen om hanseatenes virksomhet i Bergen avsluttes da med beskrivelser av virksomheten gis opp mot Holberg sin egen tid. Her kommer han inn på en viktig årsak til at de tyske kjøpmennene forsvinner i byen. Han forteller nemlig at de tyske kjøpmennene blir mer og mer opptatt i det bergenske borgerskapet. De blir sosialt integrert, og dermed så kommer mange av disse tyske kjøpmannsgårdene på bergenske hender, altså det er tyskere som blir norske borgere. Han forteller da at en økende antall tyske handelsmenn kjøper opp handelsstuene og blir fastboende bergensere. I siste del av boken, etter han har snakket om hanseatene, så skifter han fokuset. Da er det området rundt byen han snakker om. Han snakker om de ulike fogderiene som er knyttet til byen, og de geografiske trekkene med disse og næringsveiene, før han avslutter med å beskrive prostier og prestegjeld og kirker på 1600- og 1700-tallet rundt byen. Det er spesielt de livlige dagliglivsskildringene hos Holberg som er å skape den klassiske bergenseren, og det er den bergenseren vi liksom kjenner i dag. Det kanskje viktigste med Holbergs bok er likevel at den faktisk ble trykket, slik at den nådde et større publikum, noe de fleste andre tidligere historieverk ikke gjorde. De ble jo som sagt trykket i senere tid. Og Holbergs bok ble populær. Den kom i opplag etter opplag på 1700-tallet, og på en rekke ulike språk. Så det er klart at dette ble en bestseller for den godeste Holberg. Med det vil vi runde av historien om Holberg og Bergensbeskrivelsen, men vi har mye mer spennende vi vil fortelle om Holberg og Holbergs tid i filmer som kommer.